du hva? Hva da? Jeg har lært meg et nytt ord. Hva da? Jeg tør ikke å si til meg hva visker det til deg. Satan. Jeg har også lært meg et nytt ord. Hva da? Helvete. Så, det kommer da. Jeg og en venninne hadde lært noen heftige bannskap, og da var det feil folk som hørte det. Og da ble vi dratt rett i bøttekottet, og der ble vi stengt inne, og da sa de at det Satan kom og tok for oss. Jeg hadde gledet meg et helt år til å starte på skolen på Sarnes. Så da båten endelig traff gjæra på Sarnes, så var vel jeg ute av båten før de visste ordet av det. Men jeg var jo rimelig flau over søsteren min, som begynte på sitt syvende år der, og satt i fjæra og skrek for at mamma og pappa for. Jeg hadde glemt dem lenge før de hadde funnet fra fjæra, for jeg hadde fått mine venner allerede. Jeg husker husmor hver eneste morgen. Hun kom med tranflaske. Og den hadde med, hun hadde med en skje, og da måtte alle sammen ta av samme skje, og det var helt forferdelig. Det var jo noen spesielle situasjoner som man husker godt ifra timene, og det er spesielt en lærer som vi hadde som var litt streng og ba dem å legge hendene på bordet, og så slo han med linjen så den knakk. Man hadde jo selvfølgelig savnet ut av mamma og pappa og besteforeldre og alt sammen. Men for dem så man jo jul, påske, vinterferie, høstferie og sommerferie. Jeg husker en av de eldre jentene. Når hun skulle skremme oss, så åpna opp vinduet ut i mørket. Og da sang hun bestandig «Anna, Anna Lovinda». Og da ble vi skikkelig, skikkelig redde. Jeg reiste bort når jeg var 7 år gammel, og siden har jeg ikke bodd hjemme. Jeg fikk få år sammen med mine foreldre. Det er veldig trist, allerede.
Jeg har ikke så veldig mange gode minner fra Sarnes, men jeg husker en lærer Hagen. En tjukk og god bestefar-type. Og han dro alltid i buksesærene sine og humret for seg selv. Og da sa han god natt til vårs, og da delte han ut fløtekarameller. God natt. Hysj, er det klart? Ja, kom igjen. Jeg var bare på tur etter et nattekyss. Nei, ikke. Men det var noen positive, litt morsomme episoder. Det var jo som for eksempel når guttene dro på jentebesøk. De minste, de skulle liksom stå vakt bortover den avdelingen der husmora sov da. Jeg husker spesielt en episode der jeg så en 20-klassing var da i samme seng sammen med en av de fineste jentene som var på internatet. Men jeg fikk bare ligge i fotegn. Dæven, dere er tullet, gutta! Da vi hadde stått i bøttekottet en stund, så kom vi tilbake til peisestua. Og da kan jeg love at vi ikke sa et ord på en god stund. Hvor er det? Ingen plass.